Velkommen til Nytt på Nytt. Vi skal straks i gang med å oppsummere ukas nyheter, men først. Professor Thomas Thies-Evensen skriver i Aftenposten. Hvorfor ble Washingtons monumenter bygget i gresk og romersk stil? Som jo var det alle spurte seg da demonstrantene stormet kongressen. Israel vaksinerer for fullt, men ikke palestinerne. Det er jo dumt å kaste bort vaksiner på noen som skal dø snart likevel. VG skriver, grensen er stengt, men det er fullt mulig å kjøre over. Altså, grensen er åpen. VG skriver at Trumps presidentperiode avsluttes på verste mulige måte. Tja, jeg tenker John F. Kennedys avslutning var litt verre. La oss sette i gang. Gjesten på Pernille Sørensens lag har skrevet låter for artister som Shakira, One Direction og Britney Spears. Det er jeg også, faktisk. Men vil de ha dem? Nei da. Artist og låtskriver Ina Wroldsen. Velkommen. Gjesten på Jan Goldens lag er over gjennomsnittet opptatt av det amerikanske valget. Ikke ulikt gjengen som stormet kongressen der borte. VG-kommentator Anders Giæver. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Sentralstyret i Arbeiderpartiet bestemte denne uka at, jo da, de står fortsatt bak Jonas Gahr Støre. FHI har beregnet at det kommer til å gå med 6 millioner tonn papp før alle nordmenn har fått vaksinen sin. Drilltroppen til Sinsen ungdomskorps ble frastjålet et par støvletter da de gjestet NRK denne uken. Anders og Johan, følg med her. Liker du TVNorge-serien Hvite gutter? Da kommer du til å elske den nye sesongen Hvite gutter USA. Donald sier noe tøyt. Let's walk down Pennsylvania Avenue. Og plutselig stormer alle vennene hans kongressen. Det er skikkelig guttastemning i Hvite gutter USA. Vi gjør oppmerksom på at dette innslaget er laget av mektige jødiske pedofilikommunist-satanister. Vi har jo også vært vitne til kanskje det dårligste statskuppforsøket noensinne. Altså, de filmet seg selv mens de stormet. De sa navnet sitt på TV, og alle hadde på den hvor er-funksjonen på iPhone. Altså, dette var dårlig håndverk. Ja, det var blanding av liksom, demonstrasjon, terrorisme og maskorama, liksom. Jeg tror det er Morten Harket som er han der igjen. Men det var jo mer alvorlig om som så, da. Dette er ja, altså, for en drama. Og først så var det jo nesten, det var jo nesten komisk over det så ut som det var liksom dyrene i hakkebakkeskogen som hadde inntatt det, og vi tok nesten for lett på det. Det er jo et fascistkupp. Ja. Representantene der har vært livredde, redde for å bli drept. Fire stykker døde. Trump drev og tweetet mens de var der inne at Mike Pence hadde sviktet. Han satt i bunkersen der nede. Det var veldig, veldig dramatisk. Mm. Og så har jo Trump, da det hele var over, så skjønte han jo at det var alvorlig, og da begynte han å skjelle ut supporterne sine. Ja. Det var nesten som han kalte dem basket of deplorables. Ja. Og det er første gang, tror jeg, at vi har vært borte i at det synkende skipet prøver å forlate rottene. Du får et skikkelig fengselsstraff for de også. Ja, det som slår meg er jo liksom sånn, det at når de var ferdige å storme, så tenkte de at da skulle de bare dra hjem, og så skulle de gå på jobb. De er jo overrasket over liksom, åja. Var det ikke lov? Så har du inntrykk at en god del av republikanerne, ikke alle som noen har tatt alvor, men en god del er liksom litt sånn fotball. Ja, kupp er kupp. Ja. Til slutt så tror man det var så alvorlig at de faktisk har stengt han ut fra Twitter og fra nesten alle sosiale medier. Mm. Og Pinterest. Det synes jeg er så gøy. Han ble stengt ut fra Pinterest. Han har blitt stengt ut fra Pinterest. Ja, jeg har aldri sett at han har vært så aktiv der. Det er mulig at liksom jeg ikke får opp de samme ting som han. Han har ikke liket noen av de strikkoppskriftene jeg får opp. Sånn. Og han oppfører seg som et barn, så det er naturlig straff å begrense skjermtiden hans. Ja. Altså, følgerne, altså, hele den gjengen, da, de var jo også på Twitter, og det var jo sånn, og nå får du ikke lov å være der mer. Nei. Så nå har de måttet gå et steg dypere. Så nå er de på det der, hva heter det, Signal, og jeg husker ikke alt det greiene der, men inne på Darknet. Ja. Og det er jo veldig forvirrende for veldig mange. Fordi det er jo mange av disse karnevalgjengen som ikke kan Darknet. Og da så er det, jeg så en tweet som var sånn her, hva er det som skjer?
hvor er det vi skal møte? Jeg trenger å vite hvor mye bensin jeg skal ha i bilen min. Er det Georgia? Er det Washington? Can somebody tell me what's happening? Så nå er det mye forvirring ute og går. Står der alene med sørstatsflagget ditt? Ja, og du vet ikke hvor mye bensin du skal fylle i tanken. Nei, eller hvilke våpen du skal ta med da. For det jo forskjellige lover i forskjellige stater. Det jo mange som sier at, at man ikke må stenge han ut. Altså, hva gjelder ytringsfrihet, så mener jeg egentlig at jeg savner at noen kommer på banen igjen nå. Og sier det at jeg ikke enig med deg, Trump, men jeg villig til å dø for din rett til å legge ut tweets. Den... Ja. Kan ikke du gjøre det, da? Jo, du er litt men jeg forslag. Er litt opptatt. Ja. Så er det jo, jeg mener, dette er ikke moro engang, jeg mener å si at Trump har mistet ytringsfriheten. Han sitter vegg i vegg med presserommet i Det hvite hus, hvor det står kamera rundt og kaster han over hele verden. Han kan holde tale til nasjonen fra det ovale kontor. Han kan gå på Fox News eller Newsmax, eller han kan komme til VG, ja. Hvis han har problemer med å komme til uttrykk, og jeg lover at vi skal referere han. Har vi ikke ved å stenge han ut fra Twitter, tar vi ikke bort det eneste morsomme med Trumpa? Det er jo det samme som om vi 1939 skulle barbert bort barten til Hitler. Ja, da. Det er liksom... Biden sier, nå er det tid for å forenes. Nå må vi stå sammen, og så kjører de riksrett. Yep. Onsdag, nå er det full pakke igjen, ja. Og langt unna en å forenes. Ja, det å si, jeg mener at riksrett er ikke det USA trenger nå, det vi splitter landet mer, det vi må gå videre. Det er litt sånn som om jeg skulle tatt og dyttet bestemora mi utenfor et stup for å få arven, og etterpå si, nå må ikke vi ta henge oss opp i den dyttinga, nå må vi som familie, nå må vi komme sammen, og så fokusere på å holde oss sammen. Det er ikke tid for det nå. Ja. Og så har jo også politiet og FBI bestemt at det ikke skal være noen mennesker på innsettelsen av Biden. Gjett om ikke Donald Trump kommer til å bruke det for det det er verdt. Han kommer til å hacke seg inn på Twitter og si sånn der, legge ut bilder og sånn, se så mange var på min innsettelse. Her er det null. Hva hvis det ikke er så mange som stemte på det her likevel? Ja. Nok et bevis på at valget er stjålet. Det kommer til å være så mye soldater på den innsettelsen som kommer til å se ut som et diktatur, rett og slett. Det kommer til å se ut som et statskupp, og det er jo det det er. Det er det det er. Og forrige uke brøt hundrevis av Trump-tilhengere seg inn i kongressbygningen for å hindre godkjennelsen av Joe Biden som president. Flere høyreekstreme deltok i stormingen av kongressen, til stor sjenanse for de høyreekstreme som jobber der. Stadig flere velgere forlater Arbeiderpartiet, og senere i sendingen skal vi høre at det er vanskelig å få gjort noe med det. Da måtte vi jo ha et fotlenke på det, og det kan vi ikke i Norge. Okay. Ina og Pernille, ja. Hvilken nyhet er dette? Meiko, Changa, Xichi, Chao, Hao, Chongdong, Dalangdu, Chichi, Chouhoi, Si, Sawa. Og ja, akkurat sånn er det språket. Akkurat sånn. Men jeg synes nesten at man må si ifra på forhånd hvis man skal lese kinesiske aviser også, hvis det forventes det. Altså, du må urettferdig. Jeg vet i hvert fall at denne retten har jeg prøvd å bestille på restaurant, og jeg fikk noe annet. Ser ut som en sånn tatovering som mange av vennene mine tok litt sånn tidlig 2000-tall på ferietur til... I Korslingen. Eller... Som du aldri angrer på. Men du, den tatoveringen der fortalte du meg i sted. For hvor lenge siden du tok den? Ja, det var noen år siden da. Det skal være sånn tegn for ro. Å, ja. Men det jeg fant ut er at hvis du snur den opp ned, så er det jo faktisk tegnet for Bluetooth. Og det er jo litt synd. Jeg ser ut som, det har vært en sånn dårlig tatover, så spør du, kan du tatovere briller? Så sier han etterpå, fikk det ikke til. Den siste streken fikk jeg ikke til. Men den er fin. Ja, nei, det er litt synd det der. Så hyggelig du er nå, Bård. Men ok, men vil jeg at jeg... Nei, det er ikke så lett, skal jeg si det? Kan du si hva det... Det er en kinesisk avis, så sto det nemlig følgende. USA har blitt en vits av verden, og president Trump er nær sosial død. Ja. Så er saken. Ja, fordi, eller, saken er vel den generelle nyheten om at Kina er blitt verdens nye stormakt på en måte. Ikke sant? De har vært veldig klok, mens hele verden har vært opptatt av Trump og pandemi og sånn, så har de jobbet jevnt og trutt i det stille, sånn som de pleier. De har liksom fortsatt med å lage frihandelsavtaler og investert i Afrika, kjøpt seg innflytelser rundt omkring hele verden, så nå er jo de har faktisk, altså det er vel et av få land som har gått med handelsoverskudd i 2020. Det går
går så det griner. Det fortjener ikke pandemiskaperne selv. Ja, nei, vet du hva? Nei, Olav Thon vinner i lotto. Ja. Sånn føler jeg det. Det ikke riktig at de skal gå i pluss i år. Det går så det griner, både økonomisk og med fengsling av demonstranter i Hongkong. Der går det også så det griner. Og de er jo veldig effektive, ikke sant? Hvis jeg skal være helt, sånn, helt ærlig, hvis jeg skulle nå valgt mellom å bo i demokratiet USA eller i Kina, kan godt hende. Jeg hadde valgt Kina, så godt for det. Ja. Det er bare der er du liksom peng på. Men du er ikke så uigur-type, da? Nei, der er du meg. De alle kan ikke være det. Nei, og det er for din del fint, da. Ja, det er det. Når de hadde kongress denne uka, så la altså presidenten fram planer for Kina for 2049. Jo, men man kan si mye om politikken i Kina, men at den er ryddig og oversiktlig, er jo, det kan ingen benekte. Jeg mener at det er veldig sånn, bli med på dette tiltaket, ellers så skyter vi deg. Da får du folk med på det. Ja. Så i Norge, må sendes ut til høring, og må stemmes om i kommune, for, altså sånn, i utgreie plan for 2025. Det er ikke noe sånn der, vi som vil ha bedre skolevei. Mm. Ikke noe. Det er ikke sånn på Facebook som du kan alliere deg der. Nei. Og det ser ut som de er veldig hyggelige. Det er veldig lite på internett. Det er også fascinerende. Ja, de virker enige. Ja, det virker som de gjør bra, egentlig. Men det problemet er, når det blir masse kaos i Vesten, da er de livredde i Taiwan og i Hongkong, for da benytter de sjansen til å arrestere og holde på, og de kan ikke demonstrere i Hongkong engang, for vi ser dem ikke. Noens brød, andres pekingan. Det kan man vel på en måte slå fast. Det skal jeg begynne å bruke fast. Det er fascinerende med det kinesiske systemet vi har på en måte i hele min tid. Det er delt liksom verden i to. Det er kapitalisme, eller det er sosialisme. Fordeler og ulemper ved begge deler, men det er på en måte uforenlige. Men kineserne har funnet ut en måte å ta det verste fra begge to, og smøre det sammen. Ja. Det er som en brutal diktaturkapitalisme. Ja, eller det beste. Ikke sant? Du får folkefest som blir styrt med jernhånd. Nå har de jo arrestert ganske mange det de kaller opposisjonelle politikere i Hongkong. Sikkerhetsministeren John Lee var jo ute og sa at de arresterte hadde som mål å oppnå flertall i den lovgivende forsamlingen. Snakk om slue slepp. Ja, det er så slepp. De hadde som mål å stille til valg at flest mennesker skal stemme på dem, og dermed ta de over. Det står han og sier, og da er det rett inn i kasjotten. Det er så vidt vi tør kritisere Kina nå. Hvis de blir mektigere nå, så... Regjeringen har sluttet for lenge siden. Ja, de sier nesten ingenting. Nei, men jo da, Ine, hun var ute, og det hun sa var at det som skjedde i Hongkong er høyst urovekkende. Så der smalt hun skikkelig til, rett og slett. Jeg tror også at Erna har sagt en gang at det er ganske dumt og ikke så greit. Men ingen tok egentlig boykott i Kina. Vi sier sånn, åh, det er ikke greit, men vi trenger det du har, så kan vi være venner likevel. Ja. For det er vår skyld, det er vi som ville ha de der fordømte billige mobildeksla som nesten passet, og så var det i gang. Går jeg på kjøret, så var det... Ja. Jo, men det er Kina som er fremtiden. Altså, det å løsrive seg fra Kina nå, det er jo som å gå tungt inn i VHS-industrien. Tungt inn i... VHS-industrien. De gjør narr av demokrati, da. De er jo the boost for dem, for de sier bare, du, diktatur er best. Trump-greiene får følger for veldig mye. Ja. Mens opptøyen i USA pågikk, arresterte kinesiske myndigheter 53 opposisjonelle politikere i Hongkong. Den kinesiske statlige avisen Global Times gjør narr av hvordan amerikanske politikere omtalte demonstrasjonen i Hongkong i 2019. Og folk i Kina bare, hæ? Var det en demonstrasjon i Hongkong i 2019? De arresterte demonstrantene fra Hongkong, risikerer nå fengsel på livstid. Men heldigvis er ikke livet i kinesiske fengsler så veldig langt. Mange ønsker å bytte ut Jonas Gahr Støre som leder av Arbeiderpartiet, men senere i sendingen skal vi høre at ikke alle ønsker seg Raymond Johansen heller. Det har jo ikke manglet på folk som har sagt at han er gal, eller at han er mental ubalanse, at han er narsissist, at han er en klovn, at han for så vidt er den nye Hitler eller den nye Mussolini. Oi! Noen. Anders og Johan, følg med her. Men i jøsselav. Se. Er det dame? Jeg tror Janne har tenkt å sette ut for oss også. Å nei, Gud, nå hopper hun. Dette her går aldri bra. Å, gudskjelov. Hun lander trygt. Se opp på toppen her. Det er jo en dame til. Jeg tror Janne hun også skal hoppe. Se så skjør hun er. Men kjære ben. Må du utsette deg for dette? Kveldens kommentatorer er fra Fiss. Åh,
Nei, vi skal vel til saken med at hopper Maren Lundby reagerer på at verdenscuprennene i hoppdamer blir avlyst på grunn av korona, mens verdenscuprennene for menn blir gjennomført. Mm. Grunnen til det, til denne forskjellsbehandlingen, er at de har kommet fram til at damer blir smittet av covid-19 via vagina. Litt når de svever en sånn 40 meter nedover bakken. Gutter derimot, de har kohonas, så de blir ikke smittet av det, fordi da spretter på en måte bare smitten tilbake igjen. Så derfor så kan menn hoppe, og damer kan ikke hoppe. Ja. Dette visste ikke jeg noen som helst om. Nei, det var ikke klar. Altså, banebrytende forskning. Ja, dette leste jeg av FIS, som har forklart hvorfor. Da. Men dette har vært en føljetong. Altså, det er en føljetong. Det begynner med liksom at dere får ikke lov å hoppe fra dette livmoren ut. Det var liksom det første. Altså, treningsopplegget til Maren Lundby er liksom 30 spennstopp, så er det kronikk på 900 ord. Ja. Skjønner du? De møter seg motstand. Ja, de møter seg motstand. Og det har jo sagt at damene får jo heller ikke lov å være med i hoppuka, selvfølgelig. Mm. Da var FIS ute og fortalte at det er fordi vi ikke kan, vi finner ikke hotellrom. så da kan ikke dere komme, rett og slett. Det er veldig vanskelig å innlosjere både kvinner og menn på hotell. Ja, det er jo nesten ingen hotell som får til det. Og i Alpene nå, masse turister. Og veldig mye publikum også, som tar opp plassene. Så. Og de sa jo også det at det er ingen som vil komme og se på. Nei. Nå er det jo ikke lov å komme og se på. Så hvis det gjelder vel for så vidt for begge kjønn, egentlig. Men det er jo ikke til å tro at man fortsatt driver og kjemper denne kampen nå i 2021. Det er også helt sånn ulogisk også at jenter utelukkes i en sport der menn slanker seg og får anoreksi fordi de vil bli like tynne og spede som en kvinnekropp så de skal fly lett, mens friske kvinner som ikke har spiseforstyrrelser de får ikke lov å hoppe, da vil vi heller heie på syke menn som svever ut i luften for å se om de klarer å lande. Det vil vi se på TV. Men, kan jeg stille et veldig dumt spørsmål? Hvorfor vil folk så gjerne hoppe på ski? Nei, det kan du si. Ja. Det vet du hva, nå fikk FIS enda et godt argument, for det er sånn de holder på. Fordi de er grunnen til det, de vil ikke bruke penger på kvinnehopping, for de taper penger på det. Ikke sant? Men de har jo ikke prøvd. Ja, men det kan de ikke si høyt. Men derfor kommer de bare med dårlige unnskyldninger. Det er det de sier. Men det å påstå at de er for dårlige til å hoppe, det er et elendig argument. For la oss nå si at kvinnen er kjempedårlig til å hoppe. Det hadde vært gøy å se på. Altså, det er kamikaze-idrett, det er jo ekstremsport. Eddie the Eagle, en av de største profilene innen hopp. Altså, det var gøy å se på. Kommer han til å dæve nå? Eller kommer han over kul? Hvis det hadde vært vi skal sette ned på med damer som ikke kan hoppe. Jeg synes de burde hatt, vi skal ha damehopp. De har aldri hoppet før. Nå er det skiflyvning. Ja. Det hadde vært en suksess. Da kommer Gerd for første og siste gang at det er sånn. Ja, men de driver jo med sirkelargumentasjon her. For de sier at det er veldig lite penger å tjene på kvinnehopp, fordi det er ingen som ser på. Det er fordi det ikke sendes på TV og rennene blir avlyst. Det er veldig vanskelig å være interessert i noe som ikke eksisterer. Ja. Det er kjempevanskelig. Ja. Og du ser dette bildet av FIS-gjengen. Du ser, de er ikke veldig opptatt av kvinnehopp. Det ser du. Du må legge spenn i markedsføringen, så vil jo folk se på det. Du må jo vise, det er jo kjempemodig det de driver med, det er jo dødstøft. Du må jo liksom, så må de lage noe merch. Hvordan markedsfører de mannlig skihopp? Jeg har falt helt av etter... Det har de aldri trengt, sett på hopp etter Virko da. Gutta kunne ha tatt tak her og bare sagt, vi hopper ikke før jentene får samme rettigheter som oss. Ja, det er jeg helt enig. Så kunne de sagt, vi kommer til å lage gørkjedelig TV, vi kommer til å ploge nedover hoverenne, og krabbe over kanten, lage revva TV, helt frem til damene. Så det må være et opprør fra bånd her. Ja. Female jump matters. Mens kvinnene må holde seg hjemme, får mannlige hoppere konkurrere i hoppuka. Maren Lundby reagerer sterkt på at menn får hoppe, mens kvinnene må bli hjemme. Da føler man litt på at det ikke bare er smittevern som er problemet. Problemet er jo at det faen ikke er en jævla ting vi mannfolk kan drive med uten at det skal komme kvinnfolk etter. Kan dere ikke finne på deres egne ting? Den kom fra en sånn mørk kjeller, den var skummelig å høre. Jeg synes det er veldig bra at du tør å si det, Bård. Vi skal ikke glemme at FIS, altså denne organisasjonen som driver med ski, la årsmøtet sitt til Pattaya. Det de gjorde vi faktisk. Gjorde det? Ja, gjorde det. Arbeiderpartiet gjør det elendig på nye meningsmålinger, men senere i sendingen skal vi høre at nye velgere heldigvis er på vei.
De kommer nærmere oss. Vi ser dem I Arktis, vi ser dem I Afrika. Det går bra. Dette går så bra. Hva dette? Obligatorisk. Dette en vits. Det litt vanskelig å se. Ja. Det fordi hvis du vil, vel du som har lagt på Bård. Men det vanskelig. Fordi vi skal til importsmitte. Status første uka med obligatorisk testing på Gardermoen flyplass var at det var 6200 personer som gikk rett forbi teststasjonen. Bare 58% valgte å teste seg. Og jeg blir litt sånn, bare 58. Altså, når du kommer hjem fra fly, da du sliten. Altså, at det såpass mange som 58% som har valgt å bli stående I en kø på 3,5 timer. For det var det den køen var på å teste. Synes jeg faktisk ikke så galt. For alle, vi trodde vel at det var en, du måtte gjennom en alle måtte teste, det at du kom ikke gjennom, at det var som en sikkerhetskontroll. Men så var det bare en kø. Kan ikke det være så snill å stå der? Jeg kom jo, jeg var og dekket amerikanske valget før jul, det var ikke nok før det ble sånn helt pålagt, men det var jo veldig innstilt på at jeg skulle teste når jeg kom med. Det hadde vært reist rundt I USA som så full av korona at, at du så viruset, liksom. Ja. Og så kom jeg hjem, og nå husker jeg det et lett jetlagga I det hele tatt. Og plutselig sitter jeg på flytoget, hei, skal det ikke være noe sånn testgreie, et eller annet sånt? Så hadde jeg ikke testet noe. Og du var ikke noen, du så ikke noe? Jeg så ikke noe skilt, jeg så ikke det der hvis du vil engang. De sier at de har ikke testkapasitet til å gjøre dette, derfor disse køene blir opp til 3,5 timer lange. Alle disse menneskene sitter jo på et fly. Ja. Der det ingenting å gjøre. Nei. Servering ikke lov. Alle sovner jo. Det bare å sende med de damene med et par ekstra kutinskester der, så tar du hele gjengen mens... Men problemet jo at man trodde at det var Norge som sto for den testingen, men det Ullensaker som liksom kommune. Ja. Tyskerne invaderer Norge, det tar Son kommune, sa. Skjønner du? Sånn det. Men jeg synes det feil at de bruker bare pisk. Kan ikke heller betale? Du får 20 000 kroner for å ta testen, da tenker jeg at det blir mye mer problem. Da hadde folk... Ikke sant? Du må tenke utenfor boksen. Det absurd at det presskonferanse denne uka, hvor Monica Mæland har presskonferanse og sier det nye for regjeringen nå at den obligatoriske testen skal være obligatorisk. Ja, den skal være obligatorisk. Det var det nye. Det kommer 4000 utenlandske arbeidere til Lofotfiske, spesielt da, nå. Og der det mye smitte som blir dratt inn. Og der sier de at vi kan ikke bruke norske arbeidsledere til å gjøre det, for de sitter ikke på denne kompetansen. Altså det får jeg meg ikke til å tro. Når til og med Vita og Vanda klarte å få en fisk sammen med Lars Monsen, så må vi klare å få resten av den norske befolkningen til å være med og sløye en fisk. Snakker de ikke den jobben sin litt vel opp? Jo. Det så vanskelig? Jeg klarer å sløye en fisk. Så de får lov å importere inn arbeidskraft. De gjør det. Mm. Da får jeg lov å importere inn konsertpublikum, eller? Fordi min bransje står jo I stampe. Ja. Nå jo jeg dessverre mest aktuell hos 30-40 år, altså kvinner. Men nå kanskje får jeg noen polske damer på den alderen, da? Ja, skal spille konsert for. Ja? Ja. Det synes jeg også du skal. Ja. Kan bli så som så, men I prinsipp. 6200 reisende droppet å teste seg på Gardermoen, selv om det ble obligatorisk 2. januar. Så folk som driter I at det ikke lov til å reise til utlandet, driter også I denne regelen. Utrolig. Jonas Gahr Støre sliter på meningsmålingene, og litt senere I sendingen skal vi høre at Arbeiderpartiet nå leter febrilsk etter en ny lederkandidat. Det kan være en plastpose, det kan være en gul vest, et eller annet du har I bilen. Ja, hva som helst. Fina, Pernille. Ja. Følg med her. John, John Dillermann, han verdens længste Dillermann. Kunne du lige se en om manden med verdens længste penis, så vil du elske de nye børneprogrammer fra Danmarks Radio. Peppa Pig, Mandsprisen Sjov, Tissetoppies, Danmarks Radio, vi har bolde. Ja. Altså, det et barnteprogram I Danmark som har fått kritikk, som heter Jon Dillermann, og det handler om en fyr I striptepysj som har en kjempelang tiss, som både til hjelp og besvær. Det egentlig verdens eldste historie. Det ikke alltid det lønner seg å ha kjempe... lang tiss. Det vel egentlig... Og den tissen lever sitt eget liv. Lever sitt eget liv, og som har skapt av voldsom debatt I Danmark, fordi noen blant annet mener at barna vil få et usunt forhold til kropp av dette her. Som
andre igjen mener er for prippent. Og poenget er at serien handler ikke om liksom, Jørn Dillemann som baler rundt og kneber med nebofroen. Det er jo, han er, hjelper folk over gaten med tissen sin. Han knytter ballonger og griller pølser med tissen sin. Den er jo til hjelp. Han er jo, det er, man skal jo lære barn at man kan gjøre hyggelige ting med tissen. Men det er jo for barn fra 4-8 år. Er du sjokk over dette her? Sjokka over dette her? Jeg skjønner ikke at det går an. Altså, hvilken, jeg leste litt om det her. Så det er jo en psykolog som har vært med, så de forsvarer seg veldig som vi har brukt barnepsykologer, altså. Ok, hvem er det da? Hva slags? Skal vi lære små guttunger som allerede er i overkant opptatt av den der tissemann, at de nå skal begynne å leie folk av gata med tissen? Jo, nei, men, ja, men barn er jo fornuft. Altså, de skjønner at det der er tull. Nei, det er det dumme du har sagt. Nei, men altså, det verste som kan skje, tenker jeg, at små jenter tror at det lønner seg å finne en kjæreste med lang tiss, fordi at han kan fly med den og grille pøls med den. For det er veldig senere. Finne ut at det stemmer ikke. Det verste som kan skje er jo at gutta tror at det er guttastemning da. På Paradise Hotel. Det er jo noen garantert noen som kommer til å prøve å grille pøls med tisser. Du kan se et klipp her. Her skal han fange inn alle hundene, for hundene er løpsk. Og da får alle hundene. Og så blir bitt. Men se nå, så kommer det folk. Hva gjør han? Nå kommer det folk nå da. Inn med den. Så det er moral. Det skal ikke være ut når det kommer folk. Altså, jeg kan ikke få sagt hvor glad jeg er i Danmark. Jeg er akkurat noe midt oppe i denne perioden, hvor barn ikke tør å dusje eller noen ting, så kommer altså de bare og er peak Danmark og lager barnetv-serie om en mann med verdens lengste stripete tiss. Er ikke dette egentlig Danmark før de ble litt sånn innvandringsfintlige? Jo, det er gamle Danmark. Jeg har savnet Danmark. Poenget med det her, og hvorfor det er helt vanvittig, er jo fordi skal mannen virkelig liksom bli oppfordret til at jo da, det er enda mer bruk for penisen din. Fordi jeg synes det er nok fokus på mannen og penis, og han har nok fokus på den fra før, tenker jeg da. Så det vanskelig prater kan bli lettere med barn, hvis jeg sånn ser det. Vet du, kan du si sånn, pappa må bo litt for seg selv nå, for penisen har levd sitt eget liv litt grann. Ja, det er faktisk sånn. Så det gir et sånt, du kan gi litt enklere. Barneprogrammet Jon Dillermann, som handler om en mann med verdens lengste penis, skaper debatt i Danmark. Seriens målgruppe er barn mellom 4 og 8 år, noe som kan tyde på at den seksuelle lavalderen i Danmark er enda lavere enn vi trodde. Det betyr at Ina og Pernille er ukens vinner, mens Anders og Johan dessverre er ukens tapere. Og kveldens premie er et album av Mumford og Sons. Men du synes visst det bandet er litt skummelt, Anders Magnus? Spesielt de to sønnene har jo vært svært aggressive. Unnskyld. Det var det beste jeg klarte. Til slutt en oppsummering av ukas viktigste saker. Det at det går litt sakte med koronavaksinering i Norge kan skyldes måten vaksinen blir distribuert på. Noen ganger blir åpne kontorlandskap litt for åpne. Denne uken var det møte i Foreningen for menn som trodde de skulle bli statsminister. Ha en riktig god kveld, alle sammen. Takk for at du kom.